Vi ønsker at 3 mot 3 som spillform skal bli en kultur for de aller yngste, i likhet med i Frankrike, Belgia, Danmark og mange andre steder. 3 mot 3 er som spillform for barn i tråd med hvordan internasjonal fotball utvikler seg. Tid og rom blir mindre og mindre. Det er bare å gratulere alle i NFF som nå er på full fart inn i småspill for alvor. 3 mot 3 er fremtidens spillform for de aller, aller minste. Vi ser det her. Det er ballberøringer, det er gode opplevelser for langt flere spillere, og samtidig så får de ferdighetene inn på en flott måte. Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes, so that's fine by me. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I that I could stay forever this young, not afraid to close my eyes. Life's a game made for everyone, and love is the prize. So wake me up when it's all over. Det er jo en fryd å se. Og så er det jo veldig positivt da, at det er stort fokus på den spilleformen, for disse her er så små at de har ikke oversikt over mer enn seg selv og kanskje en eller to medspillere. Og det engasjementet som vises ved at de hele tiden er med i spillet, det er jo også veldig positivt da. Og dette er meget positivt for utviklingen av fotballen som sådan, at man i ung alder begynner med et smålagsspill som dette her. For det er det som gir både læring og ikke minst moro og engasjement. Så vi får håpe nå at dette her blir, denne spillformen blir gjennomført for fullt da, i hele Norge og i forbindelse med tinget neste år. Var det gøy på turnering? Ja, det var veldig gøy. Han skåret jo ett mål på laget vårt da, og ganske kult. Og ja, takk skal du ha. Det er jo første målet vårt når vi har spillet i ekte kamp.